por él. Rocker litt rann. Ja da, vi ikke så søte som døtterne dine. Vi tar igjen med alderdom og ynde. Vi skal spille en sang som handler om en som kjører trøkk. Hei, Mr. Gaffel Truck Driving Man! Da! Woo! Hva er det slaget, Lars? Jeg vet. Woo! Det du som sjefen! You're in command! Det ikke sant. Nei, vent litt da. Jeg midt I en sånn der god gru på skatt. Altså, når jeg finner gruven, så vil jeg gjerne holde gruven, og jeg midt inne I en sånn god skatt. Altså, skatt! Skatt, det en... Det, altså, du skal ikke kjimse. Yeah!
Wow.